og da, og når du blir stoppet, så kan du snu deg sånn, så bare, okay, så piler du av gårde igjen. Ok? Ok, superstopp. Du er ute, sett deg ned. Nå, prøver du deg, klart! Åh, skal jeg bare lukke? Ok. Se, der har vi kjeltringpakke. Som hvis jeg sier pang, skal du ned, og din kompensiv skal skype. Idiot! Det var det jeg sa. Skattene kommer til meg. Og så var det. Supersett. Hvem sendte dere? Hvorfor? Svar meg! Hvem? Den så flotte. Hei! Så det kan bli levelig. For skikkelig folk her. Straks morgengry skal dere gå planken. Vi snakker igjen om. Nå er det din tur. Og det har skjedd to ganger. Ja. Det er kanskje litt mer spennende å leve i. Ja, jeg vet. Ja, jeg bare tusjer. Men tenk vi bare konsentrere oss plutselig kommer i kameraet. Altså, jeg har ikke hørt noe. Jeg har en veldig sterk følelse. Og alle vet vel uansett at luft er det viktigste av alt. Hallo, har dere lyst til å puste? Dette er ikke deres problem. Nei, dette er ikke deres problem. Rekker på meg! Jeg er med på kjennetål! Bra! For jeg er med på kjennetål! Og siden går planken og blir mat for flyndret torsk og ha is.